Bare blitt en liten endring i rekkefølgen, så den tar vi i gang med sitt innlegg nå. Kunne dere også få velge replikk på der igjen. Kan du velge å ta den for jeg har. Hvis du nå ser det, så som du gjør. Skjerva, som egentlig skulle vært her, som er statssekretær, eller han ble spurt av han statssekretæren vår i Finansdepartementet. Men jeg jo veldig for at vi skal ha litt kjønnsbalanse, så jeg synes det var veldig bra å bli spurt om å få komme. Jeg hadde gleden av å delta på deler av gårsdagen, og hørte blant annet Dr. Pedro Páez, som var veldig interessant, og Rune Skarstein. Og skulle veldig gjerne vært her mye, mye mer, men vi har både en folkevalgkonferanse i SV som rett rundt hjørnet her, og i tillegg så har jeg barn, så det litt sånn pendling. Men jeg håper, jeg vil bare gratulere dere med et veldig spennende program, virkelig interessant, og at dere har også internasjonale representanter, det jo kjempeviktig. Selv så sitter jeg altså i finanskomiteen, og vi baler jo mye med dette, men jeg har vel litt den samme følelsen som det som Petter Holmlykken nå påpekte, nemlig at vi ikke har de grunnleggende debattene om hva som virkelig feil. Og jeg må jo også si, som en som veldig opptatt av miljø og klima i tillegg og oljenæringen, som vi skal få høre fra Helge etterpå om, det jo en skremmende fravær av kritisk refleksjon rundt det at vi nå får en ekstrem boost i oljenæringen, som selvfølgelig slår rett inn også i det som vi debatterer her, og som kommer til å ha betydning for norsk økonomi og norsk næringsliv fremover på måter som ja, det synes jeg lite søkelys på. Så derfor er det også veldig bra at Helge Rygning skal snakke etterpå, blant annet om dette med meg. Men jeg egentlig blitt spurt om hvorfor vi bør ha en finansskatt, og det skal jeg si litt om, men jeg har også lyst til å si litt om bakgrunnen for finanskrisen, utfyllende, og litt om, og med påfølgende gjeldskrise som vi inne i nå, litt om hva den rødgrønne regjeringen foretok seg under finanskrisen. Jeg skal prøve å gjøre det uten å framstå som og hva er det du, som en meg overmot her, og gå rett inn i syndens verden. Og litt om hvorfor vi vil ha finansskatt, da sier jeg hvorfor SV vil ha finansskatt, og håper jeg hvorfor regjeringen også lander på at vi bør ha en finansskatt. Og da skal jeg gå inn i de ulike typene av finansskatt, for nå vi snakker egentlig om veldig mye forskjellig. Og du nevnte jo 3 pluss 1, som da ikke egentlig mye diskutert akkurat nå, og det jo den opprinnelige Tobin-skatten, eller slett på valutatransaksjoner. Behovet for systemdebatt jo presserende, og det driver vi også i SV og diskuterer hvordan vi skal klare å reise det, den debatten. Og da er det at vi må delta i allianser både i Norge og internasjonalt, der hvor man påpeker sammenheng mellom de krisene som er. Det vi har finanskrise, vi har en klimakrise, vi har matvarekrise, og de krisene veldig sammenvevd. Og behovet da for å få erstattet det systemet som vi har med et demokratisk system som tar hensyn til bærekraft, økonomisk bærekraft og miljømessig bærekraft, det helt enormt. Og det absurd, egentlig, og en illusion å tro at vi bare kan fortsette sånn som vi gjør i dag, og bare kaken blir større, og liksom alle får litt mer, så kommer vi ut av det. Det å lure seg selv. Ja, jeg veldig bekymret, selvfølgelig, for hva som skjer. I denne helgen så det jo et veldig viktig toppmøte i EU,
Og det jo en lammende, det lammende politikere, hva skal jeg si, det en lammende mangel på handlekraft, som selvfølgelig kan gjøre at hele euroen faller. Og det liksom, man kan godt si seieren følger våre faner, og hva var det vi sa, men det hjelper jo fint lite hvis det kommer til å føre til at vi får en helt dramatisk situasjon, og kanskje også vi får en sterk oppropstring av fascistiske krefter i Europa. Vi har jo sett tendenser, og dette kan bli mye, mye verre fremover. Vi fikk jo høre litt om arbeidsledighetssituasjonen blant ungdom og blant særlig blant ungdom, men også blant voksne. Og det jo bare helt forferdelig. Hver tredje italienske ungdom under 25 år, eller unge mennesker under 25 år, arbeidsløs. Så vil jeg si at jeg synes jo, for det første under den forrige finanskrisen, så var det veldig viktig at vi valgte å satse på å bruke en aktiv motkonjunkturpolitikk. At vi valgte å satse på å bygge ut velferd, pusse opp skolebygg, energiøkonomisering, framfor å dele ut skattelettelser. Og det var ikke gitt, fordi det var et sterkt ønske fra både delerlandet og næringslivet. Det var et sterkt ønske selvfølgelig fra høyresiden, selv om de nå prøver å framstille det som om de slutta massivt opp om de tiltakene som ble gjort da det stod på som verst, så det stemmer ikke. Det var en stor debatt. Og det klart at årsakene til finanskrisen, den skyldes jo mangel på regulering, mangel på innsyn og en allianse mellom finanssektoren, banker og de rikeste da, og politikere. Særlig i USA, som var veldig ansvarlig for det som skjedde, men også innenfor EU, hvor da fri flyt og minst mulig regulering har vært det som har vært rådende. I tillegg så er det sånn at økende sosiale skiller, klasseskiller i befolkningen, i land etter land, men særlig i USA, har spilt en viktig rolle. Og jeg synes det interessant å se at IMF, det internasjonale pengefondet, har begynt å interessere seg mer for det faktisk den siste tida, selv om det ikke noe som debatteres hyppig. Og det en veldig spennende artikkel fra desember i fjor, som refererer til, jeg tror det står innlegget mitt står på trykk i Klassekampen i dag, som handler om at en kombinasjonen av fattiges stadig økende gjeld og de rikes enorme konsentrasjon og økning av rikdom og behovet da for å plassere pengene sine og låne det ut til andre i befolkningen, det følte en sterkt økende etterspørsel etter finansielle tjenester. Så at du fikk en mye større finanssektor enn hva godt var. Og det de skriver da, hvis jeg kan ta det på engelsk, Michael Kumhoff og Romain Rassier, tenker jeg, det Frankrike, skriver at the United States experienced two major economic crises over the past 100 years, the Great Depression of 1929 and the Great Recession of 2007. Income inequality may have played a role in the origins of both. We say this because there are two remarkable similarities between the eras preceding these crises. A sharp increase in income inequality and a sharp increase in household debt to income ratios. Are these two facts connected? Empirical evidence and a consistent theoretical model suggest they are. Also that they hang sammen. When, as appears to have happened in the long run-up to both crises, the rich lend a large part of their added income to the poor and middle class, and when income inequality grows for several decades, debt-to-income ratios increase sufficiently to raise the risk of a major crisis. Og det veldig interessant. Dere har sett flere av disse grafene også fra i går, og Rune Skarstein var inne på dette. Men det veldig vesentlig for å forstå hva som skjedde. Og så hadde jo finanssektoren et enormt grep på amerikanske politikere. Og de klarte jo å få gjennom nyliberale dereguleringer, og det var jo også hele tonen gjennom 80-tallet og 90-tallet. Man skulle ikke regulere, det var hands off, dette skulle markedet ordne selv. Og så fikk jo bankene da muligheten også til å skjule tap og skjule gjeld gjennom disse credit default swaps systemene sine, sånn at man ikke visste hva som faktisk var av gjeld, man kunne forsikre seg uten egentlig å ha dekning. Et helt vanvittig system. Og da lånte de ut alt for mye penger i forhold til egenkapitalen, og mye av økningen gikk til folk med svak økonomi, såkalt subprime lån.
som de ikke kunne betale tilbake. Og da tok altså ikke politikerne, de tok jo sjansen da på å la banken gå over ende først, og så viste det seg da Lehman Brothers gikk over ende at dette ble jo skjebnesvangert, fordi det fikk så enorme konsekvenser I alle land. Så da vi, noe av lærdommen må jo være at vi må gå både på en internasjonalt plan og en nasjonalt plan hardt I verks for å prøve å forebygge at noe lignende skal skje fremover. Og da må vi både ha en politikk for omfordeling, mye sterkere omfordeling, hvor de rikeste må finne seg I å bidra langt mer enn det de gjør I dag. Og vi må også ha en mye mer aktiv sosial boligpolitikk, fordi boligpolitikken vil være veldig sentral I dette fremover, og tydeligere krav til regulering av bankene. Og da vil vi fra SVs side kjempe for at vi skal gå inn for de tiltakene som skissert I finanskriseutvalget. I tillegg til det så må vi være offensive internasjonalt, blant annet I kravet om land-for-land-rapportering og åpenhet I pengestrømmene. Vi hadde et veldig spennende møte I finanskomiteen med en amerikaner som jobber med akkurat dette, med åpenhet, som sier at den dereguleringen som man har gjort internasjonalt, har vært en gavepakke til alle kriminelle miljøer over hele verden, inkludert terrorister. Og det noe som flere har blitt mer oppmerksomme på nå. Den dereguleringen og mangel på innsyn gjør jo at det blir mye enklere for organiserte kriminelle miljøer og korrupte politikere og andre rundt omkring å stikke unna pengene sine. Og det også en del av forklaringen på det vi nå inne I. Så dette her helt enorme utfordringer. Ja, jeg tror jeg egentlig hopper over en del av det som ble gjort under finanskrisen, men som dreier seg blant annet om de kompliserte spareproduktene. Det var en del innstramminger som ble gjort på det. Og mer, det var også, vi stilte også krav om mer åpenhet og sterkere representasjon for utviklingsland, og stans I krav om privatisering overfor urland som trenger lån. Gjennom IMF, og at USA ikke skulle kunne nekte IMF for å undersøke sårbarheten I deres finanssystem. Det også en viktig del av dette. Skal vi se. Og jeg har også lyst til å bare understreke at statlig eierskap og en sterk offentlig sektor også viktig for å forhindre at krise får større rekkevidde enn nødvendig. For eksempel I Norge, det at veldig stor del av befolkningen, en tredjedel cirka, sysselsatt I offentlig sektor, og sånn sett har en trygghet for sin inntekt og for sitt arbeid og sin hjem, det veldig viktig også for å hindre at, at alt stagnerer, at hele systemet da faller tilbake, eller kan kollapse. Så det jo forferdelig farlig det som nå gjøres I Europa, med hvor man kutter I offentlig sektor, og kutter I velferdsordninger som gjør at folk blir veldig, veldig engstelige for sin egen fremtid. Det kan få større betydning enn at det får betydning for enkeltmennesker som ikke ser at de har noe mulighet seg selv. Det kan også få betydning for hele økonomien, fordi det selvfølgelig etterspørselen stagnerer. Så var det jo vi som satte ned finanskriseutvalget, så det jo rimelig at det vi som også bør føler størst ansvar for å følge det opp. Og jeg egentlig bekymret for at det jeg opplever ikke at det egentlig en realitets... Hva skal jeg si? Forstå hvor nødvendig det å virkelig ta grep I Norge. Altså, vi et annerledes land, så vi skal jo prise oss lykkelig for det I den situasjonen vi I nå, at vi ikke en del av euroen, for eksempel. Det skal vi bare være lykkelige for, og det jo et resultat av folkelig mobilisering I Norge. Gjennom mange tiår, og takk for det. Men vi risikerer jo at vi allikevel blir dratt med I det dragsuget, hvis det sånn nå at euroen faller. Men jeg opplever at det en tilbakelenthet fra, for eksempel fra fagbevegelsen. Jeg usikker på om LO egentlig ønsker seg at vi skal innføre en aktivitetsskatt. De ønsker jo at på det. Vi kommer til å invitere LO til møter, og jeg håper at alle som fagorganiserte vil bruke mye tid og krefter I LO og andre fagorganisasjoner fremover for å sikre at det blir trøkk for å få dette på plass.
For jeg ser jo for meg hvordan DNB Nord og andre vil stå imot at vi får innført et av de viktige, eller noen av de viktige virkemidlene for å forhindre at dette skjer igjen. Det dreier seg jo altså aktivitetsskatt, som da, som Petter sa, en erstatning for merverdiavgift som man finner det vanskelig å innføre I finanssektoren. Det skulle bare mangle om ikke finanssektoren skal være med å bidra på lik linje med alle andre næringer, bortsett fra forlagsbransjen, I Norge. Det skulle bare mangle. Men de sier at nei, det kan vi ikke, for det vil gå utover, enten så vil det gå utover muligheten til å øke egenkapitalen, eller så vil det føre til at kundene må belastes for dette palasset. Og jeg synes det litt morsomt at den som kanskje den største aktivisten for aktivitetsskatt nå, det jo Karen Helene Ultveit Mo på Universitetet I Oslo, som økonom, og også veldig opptatt av å fjerne formuesskatten, men erstatte den med en eiendomsskatt I stedet, da, det skal sies. Men hun går jo så til de grader I rette med banknæringen, og I dag I Dagens Næringsliv så skriver hun at det jo som om oljesektoren motsetter seg sikkerhetstiltak uten at de skal få skattelettelser for å gjennomføre det. Det absurd. Det klart at finanssektoren skal delta på bidra, og det dreier seg også om at vi kanskje kan få inn ja, omtrent tilsvarende det formuesskatten drar inn I løpet av et år, nemlig 13-14 milliarder kroner til fellesskapet som vi kan bruke på velferdsreformer. I hvert fall hvis vi får gjennomslag for at vi ikke skal opprettholde skatteløftet fra 2004 etter neste periode. Da kan vi virkelig også få til ny omfordeling I Norge. Og det jo også en viktig del av svaret, mer omfordeling og en skattelegging som alle sektorer står overfor. For I dag så det klart at når finanssektoren så underbeskattet som den og slipper en del reguleringer, og slipper også avgifter som andre, eller skatter som andre betaler, så gjør jo det at de får en konkurransefordel. Og det jo ut fra god vanlig økonomisk teori da, så vil jo det da bety at du flytter, at den sektoren blir større enn den egentlig skulle vært, og at du flytter kompetanse og ressurser fra andre deler av næringslivet og over hit, som helt feil politikk. Så det mange grunner til å gjøre dette, og I tillegg så det jo snakk om å utrede en stabilitetsavgift. Det også noe vi kan gjøre på egen hånd, og det dreier seg jo om at de skal betale mer for eventuelle redningsaksjoner som måtte komme I fremtiden. Og det skulle da bare mangle. Så det snakk om da en europeisk finansskatt, eller en internasjonal finansskatt I tillegg. Og det jo med veldig mange forbehold. For det første så blir den antagelig veldig lav, det det ene, men det trenger vi ikke å henge oss opp I. Vi kan trappe den opp etter hvert, håper jeg. Men vi må prøve å få gjennomslag for at det faktisk skal gjøres. Og der det jo en kjempediskusjon I EU, og man må jo ha konsensus for å få det gjennom. Så, og britene sier ikke pokker, dette skal vi ikke ha noe av. Så hva som skjer det jo Sarkozy og Merkel som de store forkjemperne for en sånn skatt. Abre jo I og for seg noe av ønsket deres. For første så skal det jo ikke gå til miljø- og utviklingstiltak. Det jo ikke det man ser for seg. Det skal jo gå til eventuelt å redde bankene og redde europeiske staters økonomi. Og da spørsmålet, skal Norge være en del av det? Skal vi liksom bidra til at EU får sitt eget budsjett, og skal vi bidra til at vi skal redde, altså at vi skal gå inn I det spleiselaget der, eller skal vi prøve å få til, ja. Det må jo være en diskusjon som vi må ta, men det viktige å få gjennomslag for ideen, for det også viktig for å få gjort noe med spekulasjonen. Det som trist at ikke den skal legges på valuta. Den gamle Tobin-skatten jo bare forsvunnet ut. Og det, jeg tatt ord I sommer for at vi burde prøve å få innført en valutaskatt I Norge, fordi at, og I Norden eventuelt, eller det var I Norge og I EU, og det blir, hvis ikke så blir det også Island, så det blir helt absurd, men at, vet du, unnskyld meg, nå jeg helt på jordet, jeg beklager, jeg får skrive det på litt sånn barneskjus I natt, men ja, jeg tatt ord på at vi skulle prøve å få til en valutaskatt, at vi skal jobbe for det, men at vi også bør se på det I Norge, og det dreier seg om industrien og redde arbeidsplasser I distriktene, fordi at vi så hvordan spekulantene gikk løs på krona, som en safe haven, etter at Schweiz da faktisk gjennomførte tiltak på egen kjøl. Og det har jo da Norges Bank sagt, at det ønsker de absolutt ikke å gjøre I Norge,
og mener at man ikke har den muligheten I verktøykassa at man kunne selge unna valuta. Og det har jo blant annet Halvar Bakke vært en av de som har gått I rette med Norges Bank om og vist at det faktisk en mulighet som vi har. Men en valutaskatt bør vi også kjempe for. Så vi pleiser å si det da, vi sier som vanlig ja takk begge deler. Vi ønsker både å ha nasjonale finansskatter gjennom aktivitetsskatt og stabilitetsavgift, og vi ønsker at vi skal innføre en europeisk finansskatt som Norge skal være en del av, og den bør selvfølgelig helst bli global, og Norge må ha en fremtredende rolle I å få det på plass. Og så helt til slutt så må jeg si at vi, når det gjelder oljefondet vårt, så mener vi at vi må få en ny debatt om hvordan vi bruker oljefondet. De etiske retningslinjene har vært en suksess I den forstand at man har lagt press på diverse bedrifter for miljø og faglige rettigheter, at man ikke investerer I en del åpne typer og sånne ting, og at man har lagt press på mange andre bedrifter som Walmart, som Elbit, som gir leverer sikkerhetssystemer til separasjons- og apartheidmuren I Israel. Men vi bør også satse mye mer på, egentlig så mener vi prinsipielt at vi burde bruke det til å etablere en utviklingsbank I verden. Et alternativ til de institusjonene som I dag I særlig grad spiller de rike statenes spill, og hvor, der, hvor representasjonen ikke demokratisk. Der bør Norge bruke det virkemidlet som vi har til å få en ny verdensorden og vise at vi ønsker å gjøre noe grunnleggende med systemet. Men tror jeg at det noe som lett å få til? Nei, det tror jeg absolutt ikke. Men det mener jeg at den diskusjonen bør vi klare å gjøre, fordi at det mer enn noen gang så det behov for å ha alternative mekanismer til IMF og Verdensbanken. Og der har vi jo heldigvis regionale eksempler, men Norge bør også ta initiativer der.